Jeg er kommet til mitt land nummer 20 i Europa. Og i denne videoen så besøker jeg Tsjekkia, og nærmere bestemt Praha. Dette er jo et land som er kjent for både god mat og god drikke. Jeg får også anledning til å bo på noe som kanskje er en av de koseligste campingplassene jeg noensinne har vært på. Etter å surre rundt i Tyskland, så Sveits, Østerrike, Italia og tilbake til Tyskland, så er jeg nå kommet litt lenger øst i Europa. Og her er det egentlig ganske få land jeg har sett med seg veldig mye rundt i. Det første du må gjøre når du skal til Tsjekkia er å sørge for at du har betalt veiavgiften. Man kjøper seg en vignett, og jeg trodde faktisk at man måtte kjøpe det på en stasjon her, men det viste seg at den er mye billigere å kjøpe på nett. Så jeg kjøpte meg en såkalt e-vignett som jeg fikk tilsendt på e-post når jeg hadde betalt. I Tsjekkia så er det generell veiavgift for motorveiene og så utvalgte hovedveier. Og så er det noen få veier og tunneler som har egen bomavgift, og det betaler du når du kjører på og av de veiene. Og det er en av dem er ringveier rundt Praha, men jeg tror ikke jeg var innom den, for jeg møtte ikke noen bomstasjoner der jeg kjørte i hvert fall. Praha ligger omtrent midt i Tsjekkia, og den campingplassen som jeg hadde funnet og skulle stå på der, den lå bitte litt utenfor sentrum. Den plassen jeg hadde funnet på Park for Night heter Buliro stellplass. De hadde fått veldig gode tilbakemeldinger, så der hadde jeg lyst til å prøve meg. Og litt senere i videoen skal jeg fortelle litt om den campingplassen her, for det her var noe utenom det vanlige. Jeg var akkurat kommet frem til bobilcampen i Praha, og her har jeg tenkt å stå 2-3 dager kanskje, alt etter hvor mye Praha har å by på. Jeg har aldri vært i Tsjekkia før, og Tsjekkia er faktisk land nummer 20 i Europa som jeg besøker. Så det er en liten sånn merkedag, et lite jubileum. Så jeg tenkte nå siden klokka er 6:30, og jeg har kjørt en 4-4,5 time fra Tyskland i dag. Så fortjener jeg en god middag og noe godt å drikke. Så da skal jeg rusle så kort det helst går an fra bobilcampen, og så finner jeg meg en restaurant hvor jeg kan spise og kose meg litt. Og så er det tross alt fredag i dag, det er helg. Så det er lov å kose seg litt ekstra. Det var ikke veldig langt jeg trengte å gå fra campingplassen for å finne noe godt å avslutte dagen med. En av de praktiske tingene med den campingplassen som er plukket ut, og det var jo også litt bevisst, er det at det går trikk ikke så veldig langt unna den. Kanskje gikk 700-800 meter. Dette var det siste stoppet på denne linja, så det var veldig enkelt å finne ut hvilken trikk man skulle gå på for å komme seg inn til sentrum. Og Praha har en offisiell app for å kjøpe billetter på trikk og buss. Der la jeg bare inn bankkortet og gjorde det på den sikreste måten. Og da har jeg full kontroll også på hvor lenge billetten varer og alt sånt. Når jeg kom inn til sentrum, så hoppet jeg av det første stoppet rett etter brua, opp med Nationaltheatret i Praha. Det var nå egentlig en ganske fin plass å begynne, for det var et flott bygg i seg selv. Og det ligger rettet med elva Vltava, som et veldig vanskelig navn å uttale for en nordlending. Og for dem som kanskje ikke vet det, så er jo Praha hovedstaden og den største byen i Tsjekkia. Det bor ca. 1,4 millioner mennesker i byen. Og Praha er jo et kjempepopulært reisemål, så det er ikke så usannsynlig at du som ser her kanskje har vært her en tur. Og har du nå ikke det, så anbefaler jeg definitivt å ta deg hit på en eller annen måte, om det nå er med bobil eller om det er med fly. Denne byen er absolutt verdt et besøk. Og dette var nå et av gullkornene jeg fant. Se for dette charmerende lite utsalgssted for kaffe. En av attraksjonene her i byen er jo blant annet Karlsbrua. En nydelig bru som er bygd på 1350-tallet. Og er full av statuer i barokkstil. Deler av brua ble faktisk ganske skadet og ødelagt
Og svenskene på et tidspunkt fant ut om de skulle komme hit og herje og krige. Det var ikke svenske turister på blåtur som var her, men på slutten av 30-årskrigen i 1648 så var det den svenske arméen som prøvde å ta over gamle byen. De hadde slått seg ned på vestsiden av elva og skulle prøve å ta seg over elva via brua da. Men det klarte de jo heldigvis ikke. De klarte bare å ødelegge det gamle brutårnet på gamle bysiden som vender ut mot elva. Jeg er egentlig glad for det. Ellers har vi nå vel sett en IKEA plassert på toppen av byen. Praha er full av attraksjoner, og Gamlebyen er ett eksempel. Og her har du det gamle torget, som ikke skal prøve å uttale en gang. Og det er ganske mange turister som har funnet veien hit. Blant annet for å se denne astronomiske klokka, som er et kjent landemerke her. Men det var så fullpakket der at jeg tok bare bilder på avstand, orsket ikke gå nært. Jeg fant ut at Praha hadde et naturhistorisk museum. Og det hadde jeg veldig lyst til å ta meg en tur innom. Jeg har vært på flere andre museum i samme sjanger, blant annet i New York. Og det er egentlig kjempebra museum. Så jeg måtte se hvordan Praha sett det var. Det første jeg merket til var nå at det var et veldig staselig bygg. Men etter å ha gått en stund rundt i Praha, så har jeg funnet ut at det er ikke så vanskelig å finne i denne byen. Museet er rikt utsmykket med veggmalerier, takmalerier, kupler og ornamenter. Så den som har sansen for sånt, så er jo dette en fryd for øyet. Og jeg er vel en av dem som liker dette. Noen av avdelingen på museet hadde fokus på de lokalhistoriske, i alle fall landets historie. Så det var jo litt interessant, for det skiller seg ut da, fra de andre. Hver land har jo sin historie. Men når det er et naturhistorisk museum, så har det jo også utstilt veldig mye av de klassiske tingene. Og her er litt av utfordringen, siden jeg har vært på en del naturhistoriske museum. Så har jeg sett mye av de samme dyrene gang på gang, og også innenfor feltet geologi og flora og fauna og sånt. Så jeg tror nå kanskje jeg må tenke meg om litt før jeg går på flere naturhistoriske museer. For meg så føles det litt som en gjentagelse nå når jeg oppsøker det. Dette er vel kanskje ikke den verste byen å gifte seg i. Og de så noe rimelig fornøyd ut, de to styrkjene som stod der nede og tok bryllupsbildene sine i solnedgangen. Øverst i byen, oppe en høyde, så ligger presidentpalasset. Nå var ikke jeg klar over det, men 28. oktober er faktisk Tjekkias nasjonaldag. Så når jeg nå kom opp hit på høyden, så var det en slags markering for det da. Men ikke helt på nivå med det som vi markere våres nasjonaldag med barnetog og alt. Men her var det kransnedleggelse og oppmøte folk, og så tror jeg akkurat det kom etter en tale var holdt. Men gratulerer med dagen, Tjekkia. Ja. Og nå begynte jeg å bli sulten, så det her måtte vel feires med både mat og øl. Jeg fant meg en restaurant i en kjeller som serverte både øl og heimlaget mat. Og her tenkte jeg at jeg måtte prøve Tjekkias nasjonalrett, som er gulasj. Nei, ikke han gulasj, men retten gulasj. Gulasj var for så vidt godt, men jeg spiste flere andre retter mens jeg var her sånn. Det kanskje var hakket bedre i smak og kompleksitet. Men det var absolutt verdt å prøve. Og så sjekker han har jo et sinnssykt godt øl. Jeg er vanligvis ikke så glad i pilsner-typen, for jeg synes den blir for lys. Men den tjekkiske pilsen, den er noe helt annet enn den pilsen som du får for eksempel i Norge. De har en helt vanvittig god pils, og jeg må ærlig talt innrømme at jeg ble egentlig ganske hektet på den mens jeg var der.
mett og god i magen, og ja, 2-3 gode pils innebords gjør noe med stemningen. Og så er det sånn at byene, de kan ses på to måter. Det ene er på dagtid, men når kvelden kommer og lysene kommer på og stemningen blir satt, da blir plutselig byen en helt annen, og man kan oppleve den på nytt igjen. Gaten blir plutselig annerledes, utsikten blir plutselig annerledes. Ja, det blir vel på det vi på godt norsk kaller koselig. Når man er glad i foto og video, sånn som jeg, så blir det gjerne veldig lange dager. For jeg vil ha med meg morgenen og morgenlyset, formiddagen med all aktiviteten, og så den helt spesielle stemningen som kommer når mørket senker seg. Og da er det bare å ta innover seg storbyen, heltene for hjem, og legge seg igjen i bobyen. Tilbake igjen på campingplassen, så var det bare å gå bort i resepsjonen og plukke med seg en øl til 1 euro og kose seg i bobilen resten av kvelden. Før jeg suser videre, så er jeg faktisk nødt til å fortelle dere om denne campingplassen som jeg stod på. Dette er en familiedreven campingplass som den begynte utviklingen her i 2020. Den er jo ikke mer enn 4 år gammel nå. Og den ble opprettet og drives av en som heter Blanka, og datteren hennes, Anna-Marie. Du kan tenke deg at jeg ble bra overrasket når jeg gikk her ut på campingplassen, og det første jeg møter på er en påfugl. Det har jeg aldri sett før, bare å stusle rundt omkring på en campingplass. Og disse var kjempetall. De hadde masse fugler her. Men siden jeg har hatt høns og hana hjemme på gården min, så er det jo litt ekstra artig å se at de her karene får vandre rett utenfor bobilen min. Og i tillegg så hadde de en diger karspedam, formet som et hjerte, midt inne på plassen. Og jeg ble jo veldig nysgjerrig på dette, så jeg fikk meg jo en lang prat med Blanka og Anna-Marie. We like nature and animals, so... Are you gonna get more animals here? I don't think so. Some cows. Yeah. De fortalte meg at de var veldig glad i å reise rundt i Bobil selv og overalt i Europa. Og de ville skape en campingplass som var så bra som de selv ville finne det når de var på tur. Og det er ikke noe tvil om at de har lagt både hjerte og sjel i denne campingplassen. Her finner du alle fasiliteter. Du kan gå og hente deg øl i kjøleskapet. Bare skrive opp en liste av hvor mange du har tatt og hvordan du har tatt. Du kan hente deg kaffe. Det er snacks og alkoholfri alternativer, og ja, mye forskjellig egentlig. Du kan til og med få kjøpe lokalprodusert honning hos dem. Og man kan bare sitte her og slappe av og kose seg hvis du har klærne på vask. Vaskemaskiner og dusjer og alt sånt der hadde de selvfølgelig også. Og ja, tømming og fylling av vann er vel selvsagt på en campingplass, og det har de jo her også. Men har du noen gang tenkt deg til Praha med bobil, så sjekk for all del ut Bulir og stellplass. Link til plassen ligger nede i teksten på videoen. Og nå er det på tide for meg å begynne å bevege meg nordover igjen. Jeg er egentlig ferdig med Europa-turnéen min for i år. Jeg kjører fra Praha og så mot Rostock. Så det blir egentlig bare en kjapp gjennomfart gjennom Tyskland for å komme seg til ferga som går over til Trelleborg. Nå synes jeg det er litt artig å prøve å oppdage nye ting underveis, så det er ikke bestandig at jeg velger motorveien hele ruta. Noen ganger plotter jeg inn i en liten landsby som kanskje kan være noe spennende å se. Noen ganger er det det, og noen ganger er det ikke det. Det er bare vanlig landsby som man har sett før. Og for noen som er vant til å kjøre mye, så er ikke dette store avstand. Det tar ca. 6 timer å kjøre fra Praha og over til Rostock. Jeg liker å ta ferga derifra, for det at hvis jeg ikke skal se noe, det er rent transportruta. Så kortet ned en god del kjøretid. Prismessig så tror jeg kommer ut sånn relativt likt. Det kan gå til at du sparer en par hundrelapper på å kjøre selv. Men det er noe godt av og til å bare sette med en båt og tøffe seg over fjorden for å korte ned turen litt i regnet. Og når jeg kommer frem så er det egentlig bare å slappe av og
lage seg noe kveldsmat og se på andre youtubere ferdig på tur. Som sagt tidligere, så er jeg en morgenfugl. Jeg elsker å være oppe tidlig om morgenen og få med meg lyset og se om det gjør noen gode foto- og videomuligheter. Og i dag så var det en perfekt dag for akkurat det. Det er kjempekoselig å sitte her med kaffekoppen og ta opp noen videoklipp som jeg kan se tilbake på når du står snøfast oppe på Nordkalotten og tilbringer vinteren i bobilen. Da var det morgen her i Rostock. Jeg sitter på kaia og klokka er 8:30, så er det ikke lenge før vi skal begynne å sjekke ombord båten. Så det her er siste dagen i Tyskland for i år. Båten tar ca. 6 timer fra her Rostock og over til Trelleborg i Sverige. Et lite tips om du reiser med ferga herifra. Det er mulig å stå parkert på kaia rett attmed sentrum. Der betaler du bare for vanlig parkering, timesgebyr. Og jeg tror det er gratis fra klokka 8 eller klokka 10 utover på kveld. Stå der masse ganger og kjempefin plass å sove. Men nå begynner det å nærme seg ombordkjøring her, og jeg ser de her vaktene som skal åpne for oss, for bare å sirkulere. Så nå regner jeg med det like før vi får lov å komme ombord. Jeg er egentlig veldig glad i å reise med alle former for transport. Kanskje blitt litt lei fly, for det er ikke så veldig mye å gjøre ombord et fly. Men fortsatt veldig glad i å reise med tog og båt. Så jeg skal alltid få tida til å gå. Turen tar sånn ca. 6 timer. Det står en bobil sånn som meg, som er 2,5 meter høy og 6 meter lang. Så må du regne med å betale mellom 550 og 750 kroner. Med mindre du kjøper billettet en halv time før du skal ombord. Men hvis du har muligheten til å planlegge et par dager i forveien, så kommer du ganske rimelig ut. I alle fall om du ikke kjører midt i fellesferien. Å ta disse båtene er veldig greie og behagelig over fart. Og man får alltid gjort litt i rande. Arbeid underveis. Nå er planen å bevege seg sakte men sikkert opp til Nordkalotten. Jeg har tenkt å tilbringe vinteren der oppe med å kjøre rundt omkring. Jeg blir å kjøre delvis i Norge og besøke noen venner, men hovedsakelig i Sverige for det er så mye fine fricampingplasser der. Da var jeg i Skandinavia igjen. Det er jo nesten som å være hjemme. Det er bare 250 mil. Eller 300, litt usikker. Men føles godt å være i Skandinavia, ja. Og om du vil følge meg på turen videre nordover, så må du gjerne abonnere på kanalen. Hvis du ikke synes videoen blir for lang, så gi meg en tommel opp.